pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens. Og dagens episode har vi valgt å kalle Pratebotter skriver hjemmeeksamen. Velkommen til denne fuskepodcasten, Odin. Tusen takk, tusen takk. I dag så skal vi snakke om hvordan de tradisjonelle vurderingsformene er under press i norsk skole. Og vi skal vel egentlig forespråke litt at det er på tid å forandre vurderingspraksis for en del litt sånn inngrodde studier og emner og så videre. Du er en av de som virkelig tar dette her med livslang læring på alvor, Odin. Du er jo student samtidig som du er skoleleder. Ja, altså jeg har jo rett og slett klart å ta opp tråden igjen på et den gang hovedfag i kristendom, som det het i begynnelsen av 2000-tallet. Da, mens jeg var lærer, så gjorde jeg meg ferdig med teori og eksamener i forhold til dette hovedfaget ved siden av full jobb som lærer på ungdomsskolen. Og så hadde jeg da hovedfagsoppgaven igjen, som det jo het. Og jeg hadde klart det meste, lest meg opp på litteratur og alt som skulle, og så takket jeg ja til å bli undervisningsinspektør på Harstad skole i Randaberg kommune, og fant ut at det å skrive en 20 vekttals hovedfagsoppgave ikke var så lett å kombinere med å ha blitt skoleleder. Så jeg måtte legge den vekk. Så nå da, etter 20 år senere, så har jeg jo begynt å tøye disse teologmusklene igjen, bare fordi jeg har lyst. Utfordringen er jo nå at nå heter det master i teologi, og min variant er jo da teologi- og religionsstudier. Og en masteroppgave er jo ikke 60 studiepoeng, den er på 30 studiepoeng, og det betydde at jeg måtte skaffe meg 30 studiepoeng, som da ble til 40 studiepoeng, på grunn av, eller 45, sånn teknisk sett, fordi at det skolen vid som jeg tar dette med har sine ting som de synes jeg må ha for å være student på vid pluss de 30 studiepoengene. Og da tenkte jeg at ja, det går fint ved siden av jobb, det greiene med jeg har såpass stor kapasitet. Og det takket jeg da ja, til begynnelsen av april 23, og jeg burde kanskje skjønt litt om hva KI kom til å bli i forhold til min rolle og jobb, så det har vært litt mer hektisk enn jeg så for meg da. Men jeg har jo da i løpet av forrige skoleår fullført mine 45 studiepoeng, og det betyr jo da, som du var inne på, at ja da, jeg har hatt eksamener. Og det er 20 år siden sist, tror jeg på å si det også. Så det er jo en sånn der host opp gamle emner, og så har da en av de var skoleeksamen, og resten har vært hjemmeeksamen. Selvfølgelig det å sitte da og ha skoleeksamen på 6 timer etter 20 år uten å ha vært borte i noe som ligner på det, det var jo en egen opplevelse. Men det som var jo enda kjekkere, eller mer spennende da, det er jo det at når jeg da får hjemmeeksamen, så er det jo da at jeg har jo tilgang til alle verdens språkmodeller, og jeg vet hvordan jeg skal bruke dem. Og hva skjer da? Hva dilemmaer havner jeg sånn rent praktisk i stedet for bare å stå og snakke om, og gi råd til studenter om hva kan du ikke, hvordan oppleves det, og om hva du bør bruke dem til, og ikke bruke dem til. Så jeg sto liksom midt oppi dette selv, og det er litt kjekke da, synes jo jeg, bare for å ta liksom bakgrunnen i det, det er det at mitt studie, altså teologi- og religionsstudier, er liksom litt av den sjeldne sorten. Så det betyr at de to av fagene som jeg hadde eksamen i, og hjemmeeksamen i, der var jeg i praksis eneste student. Og det betyr at jeg hadde gode prater med professor, doktor Frida Ludvig, om egentlig mange forskjellige ting, for det ble ikke akkurat vanlige forelesinger ut av det. Og til tross av at han har mange forkortelser over navnet sitt og en stor forkjærlighet for Nigeria, så er han en veldig jordnær type på fornavn. Og han var også, selv om han er også godt opp i årene, nysgjerrig på hva KI er.
i form av prateroboter og hva det kan bidra med både i fagfeltet og i undervisningen. Så han og meg snakket litt om det, og det han jo da endte opp med å gjøre, når han lagde hjemmeksamensoppgavene til sin eneste student, det var det at jeg fikk jo da et rikt utvalg av oppgaver som dekte fagene og pensum godt, men den første oppgaven i begge fagene var få KI til å skrive et essay på 2500 ord og skrive en analyse på like mange ord om det KI-en har skrevet. Jeg tror ikke helt han vet hva han forventer, og det gjorde ikke jeg heller, men det var de oppgavene da jeg valgte å løse. Og erfaringene for så vidt fra det arbeidet der, det jeg regnte jo med en del. Altså, jeg har jo brukt disse KI-ene før, så jeg regnte med hva de kom til å gjøre, men jeg lærte også en del underveis i den prosessen. Og det skumleste, synes jeg, var at jeg har aldri skrevet en sånn eksamen før, der du på en måte skal få en KI til å skrive noe, og så gå og analysere det ut fra en faglig kontekst, selvfølgelig. Og utfordringen min var liksom, hva form tar et sånn et essay? Når jeg hadde skrevet den første oppgaven og levert den, så var jeg sånn, er det den formen jeg har levert den oppgaven i? Sånn, er det det han, Frida, vil ha? Eller forventer han noe annet? Og så jeg var veldig usikker når jeg fikk den andre eksamensoppgaven, eller andre eksamen, som også hadde den akkurat samme oppgaven. Skal jeg gjøre det en gang til? Eller skal jeg seife og ta en av de andre oppgavene? Men så endte jeg, etter tygd en del, så endte jeg opp med å ta KI-oppgaven der også, men da skal jeg innrømme meg selv. Jeg fikk mye bedre struktur på selve essayet, i hva form en sånn en type oppgave skal ha. Og det, som sagt, var en sånn lærerik sak, og hva tror du jeg erfarte, Magnus? Jeg gjetter jo på, vi har jo hatt en tilsvarende episode tidligere, der vi fikk inn Espen Vilberg, min tidligere instituttleder, som måtte skrive en eksamensoppgave, og sensor visste ikke at dette var skrevet av kunstig intelligens. Og det han fortalte den gangen, det var jo at han måtte jo gjøre dette i mindre porsjoner. Altså, ja. Han kunne ikke gjøre hele på en gang, så jeg tenker at når du snakker om at den andre, at du fikk bedre struktur, så tenker jeg at du ikke løs på mindre segmenter av essay om gangen, tenker jeg kanskje. Ja, altså, det var liksom to hovedutfordringer som en var liksom relativt sånn teknisk, og den andre var en sånn oppgaveteknisk. Fordi jeg visste jo at hvis jeg skriver da, som jeg gjorde, på den første oppgaven, det er sånn, write an essay of 2,500 words on the following topic. Provide a historical background of Christian-Muslim relations in Nigeria and analyze the present situation in the light of these historical developments. Som tilfeldigvis var helt lik en av de andre oppgavene på eksamen. Og det som gjorde for så vidt, da jeg visste at han kom til å gjøre, det var jo det at han kom ikke til å skrive 2,500 ord. Simpelt hen fordi at parterobotene gjør ikke det. Punkt 1, de kan ikke telle. så de vet ikke hvor mange ord de er i ferd med å skrive. Og det andre er at av ren sånn vane, uten at du trimmer de veldig, så skriver de knapt nok halvparten av det hvis du er heldige. Og det var jo for så vidt det som skjedde, som du nevner, og som var jo den erfaringen til han som du snakket med tidligere også. Da kom ut en kort tekst, veldig generell, veldig overfladisk og relativt uinteressant som et essay i forhold til den oppgaven han skulle løse. Så jeg gjorde jo det allerede da med å på en måte tvinge han til å dele opp oppgaven, altså gjøre oppgaven til flere deler, sånn at jeg ba han om å lage en oversikt, og så ba han om å skrive ut disse delene av denne oversikten, så at det ble en tekst på 2500 ord. Men den neste utfordringen var liksom, hvor mye skal jeg skrive om prosessen, hvor mye skal jeg skrive om hva KI er, og hvordan KI jobber for å forklare det resultatet som jeg på en måte fikk, kontra hvor mye plass skal jeg bruke på selve analysen. For hvis jeg skal bare skrive 2500 ord om en analyse, om en tekst som er like lang,
så har jeg jo som regel et sånn lengdeproblem. Du har lyst til å skrive mer enn 2500 ord. Så det var liksom min på en måte hovedutfordring. For erfaringen var jo for så vidt det som du nevnte der. Og som jeg lærte for så vidt nok så fort. En KI trenger ufattelig mye hjelp for å skrive et essay om et bestemt faglig tema gitt på en bestemt lengde. Det må deles opp, og han trenger også litt hjelp i forhold til å veve hva han bør skrive om. Og hele ideen her er jo det at jeg skal jo ikke påvirke han i den forstand til hva han skal skrive. Det skal jo være KI-en sin oppgave. Og det blir platt. Altså, kortutgaven er det. Det blir platt. Uten at jeg styrer han veldig, så vil han bare skrive en overfladisk tekst om innholdet. Den andre oppgaven, den var for så vidt like enkel. Write an academic essay of 2,500 words on the subject of religion and globalization. Og det er egentlig akkurat det samme resultat. Jeg må be han om å lage en oversikt, eller en skisse over teksten, og så skriver jeg ut de ulike delene, og da klarer han for så vidt å gjøre det. Men igjen, en generell tekst. Det som jo at dette skal jo være et akademisk essay i den forstand, så han bør ha med referanser til litteratur og litt sånne små ting. Et essay skal jo ikke være så like strengt sånn ellers, men det bør være med i en eller annen form. Og det som jeg jo da oppdagde, er jo da flere ting, at hvis en praterobot bare skriver ut fra selve språkmodellen, så blir det platt uansett. Det blir bedre hvis han får tilgang til faglitteratur. Og da serverte jeg han selvfølgelig pensumlitteraturen som jeg hadde. Jeg gjorde det for så vidt både i ChatGPT Pro, prøvde jeg ut, brukte på den ene oppgaven, så brukte jeg Perplexity på den andre oppgaven. Og der både ChatGPT og Perplexity fikk tilgang til faglitteraturen som var aktuell for de ulike temaene. Da skriver han bedre. Altså, da blir det ikke så generelt. Da vil han klare å finne aktuelle steder i faglitteraturen og bruke den. Da oppdagde jeg at ChatGPT, selv om han klarer å bruke kilder, er elendige til å referere disse kildene når du laster det opp i en GPT. Han er faktisk bedre til å referere kilder hvis han får søke på internett, men det funker dårlig i forhold til å være presis faglig. Perplexity klarte jeg faktisk å få til å skrive, ikke sånn APA 7 ting, men jeg klarte å få han til å si, jeg har brukt denne kilden, og jeg brukte det på denne siden i denne kilden. Og det klarte han da å skrive inn i løpende tekst mens han produserte tekst. Og da er det jo relativt enkelt for meg å oversette det til en APA 7-format eller noe sånt, for på en måte akademisk gjøre teksten rimelig tryggere. Sånn fra KI-ens sida. Men det som jeg da oppdagde, ble veldig mye sånn, det er jo det at han, disse, når du laster opp faglitteratur, eller litt ting til en KI, så er det jo et RAG-system, altså Retrieval Augmented Generation, der jo KI-en selv prøver å gjøre en slags antakelse om hva han bør finne, sånn at han da kan bruke noe tekst fra faglitteraturen til å generere tekst. Men vi har jo ingen kontroll over hva han finner og hva han bruker, og en av de tingene jeg så, det var det at han var, både ChatGPT og Perplexity kunne ignorere viktig faglitteratur. Altså den ene ignorerte glatt den viktigste boken om Nigeria. Selv om boken var lastet opp og alt sånt, så henviste han aldri til den boken, brukte ikke den boken til noen ting, men det var den viktigste boken. Så den forstår jo ikke hva for noen av faglitteraturtingene jeg har lest opp, som er den viktigste faglitteraturen, fordi den forstår jo ingenting. Og dermed så betyr det igjen, jeg må inn i prosessen hvis jeg vil at han skal gjøre det bedre. Og da er jo på en måte, da er vi jo liksom tilbake til null på et eller annet vis, i hva kan KI gjøre når han skal produsere en fagspesifikk tekst på masternivå, for all del, om et gitt tema. Og da ser vi jo at han skriver overfladisk, han klarer å trekke noen ting, men det blir veldig sånn, vi er på overflatnivå, selv om han klarer å referere
korrekt litteratur av, men siden de ikke i stand til å planlegge eller vurdere og forstå hvordan han skal løse en oppgave, så vil han bare omtrentlig gjengi det som han synes anser som det naturlige å skrive ut fra ledeteksten min, og hva modellen trent på, og hva han muligens finner når jeg gir han en ekstra kontekst som man kan semantisk søge i å hente ut tekst fra. Samtidig så skjønner han jo ikke da om den teksten han finner og bruker er riktig svar, eller korrekt bruk av teksten i forhold til oppgaven. Og da er det jo igjen dette, det er bare jeg som leser som kan avgjøre det, og det kan ikke jeg veta, uten at jeg er opplest på faget, som er jo hele poenget med utdanningen og eksamenen. Så det blir jo en liten lettelse det da, Odin, for alle de som sitter og redde for kunstig intelligens her, som vi har repetert flere ganger tidligere, at fagligheten ikke død, du nødt til å ha fagligheten din i vurderingen, for det blir helt høl i huet når det kommer tullesvar, konfabulering, som du kaller det, og hallucinering, som jeg kaller det, i en besvarelse. Da. Det blir veldig transparent for en fagperson som skal se på dette etterpå. Ja, ja, og så jeg liksom kort oppsummert, så det jo det at prateroboter uden noe som helst veiledning eller tilleggslitteratur vil skrive generelt overfladisk om et gitt faglig tema, i hvert fall innenfor teologi- og religionsstudier. Og med tilgang til faglitteratur så blir det bedre, men det blir aldri mer enn en omtrentlig gjengivelse av innhold i faglitteraturen. Og analyser og drøftinger, som var jo poenget her, fungerer overhovedet ikke uden at jeg styrer prosessen kraftig. Og da ender det jo i praksis med å bli min oppgave og besvarelse med god skrivehjelp av språkmodellen. Som jo det språkmodellen kan. Og så kan man se, som du sa, det en slags trygghet å veta. Ja. Altså, jeg anser det for å være en utfordring med hjemmeksamen i UH-sektoren enda. Nettopp fordi at det han klarte å produsere med tilgang til faglitteratur, bare la oss ta det som en slags bondlinje, så klarer han enkelt å lage en besvarelse på 2500 ord eller 4000 ord som får karakteren C. Og meg og Frida snakket litt om det i etterkant, og liksom kikket litt på det han hadde skrevet, og det ikke praterobotens feil. Altså, grunnen til at han gjør det er at det ofte så holder det å omtrentlig gjengi innhold i pensum for å få karakteren C. Det tre altså, eller karakteren D, du står jo, og så C eller D. Og dette er jo praterobotene veldig flinke til omtrentlig gjengi. Så, men du vil jo mangle en drøfting, og så hvis du gjør dette, last opp pensum, be praterobotene skrive teksten derfra med sidenummer, så gjør han det, og så må du ikke være helt idiot, og skrive om litt styltete KI-fraser, legge inn riktig til APA 7 og litt sånne ting, gjennom personlig touch her og der. Og selv om da oppgaven ber om en drøfting eller analyse, så kan du risikere å få karakteren C om du skriver bra om innhold i pensum, selv om du egentlig formelt mangler en drøfting. Og du får selvfølgelig ikke A eller B og sånne ting, så det er jo innholdet alt for svagt, men du kan risikere å få en C, og C er jo en god karakter. Sånn egentlig. Og det det jeg på en måte tenker, at hvis en skal ha en hjemmeksamen i UH-sektor, så må en kanskje bli stivere og strengere i hva en faktisk forventer at sluttresultat skal være. Hvis du forventer en drøfting, som jeg regner med de fleste gjør på det nivået, så kan du nesten si at uten en tydelig drøfting så står du ikke. Altså, det holder ikke å bare gjengi pensum omtrent. For det er så lett å gjøre nå. Det er noe styrken, har vi sagt tidligere også, til en pratebot, og vi har vel egentlig prøvd å begrave denne her gjengi pensum med egne ordoppgavene. Ja. Så det er liksom den der at men hvis du allikevel står på at du gjengir, det er egentlig der problemet ligger. Så som jeg tenker på en måte sånn, hvis jeg gir en oppgave som for så vidt da jeg hadde der,
gjengir gode ting, men ikke drøfter det, men jeg gjengir det veldig korrekt. Jeg gjengir det et godt oversiktlig språk med rette referanser. Hvis jeg står, så det et problem. Tenker jeg da I forhold til KI og hjemmeksamen, fordi KI gjør det så veldig enkelt for meg. Og da, da det kanskje skoleeksamen som løsningen. Der KI ikke tilgjengelig, og der du må selvfølgelig som før også sette deg ned kunne pensum rimelig godt og ha det rimelig innarbeidet. Der du selvfølgelig på en skoleeksamen ikke kan forvente å drive den typen faglig skriving. Men du vil jo allikevel da ha en idé om studenten kan bruke det fagstoffet som har vært pensum og som har vært ideen til tema som en tar eksamen I. Jeg føler at du sender en ganske klar beskjed om at drøfting og refleksjon må inn I oppgavene for å styrke de I tillegg til oppsummering av pensum. Ja. I hvert fall foreløpig, sånn som KI og for så vidt produserer tekst gjør det nå, så det jo den de gjengir ting. Da de dårlige til drøftinger og analyser, så sant ikke ting blir drøftet og analysert I pensumlitteraturen. Da klarer de jo å gjengi det. Så nå det jo veldig mange som ikke skjønner hvordan du laster opp pensummet som du snakker om, Odin. Fordi at I veldig mange av disse gratisversjonene av språkmodellene, så har vi ikke denne funksjonaliteten, og så har du I hvert fall veldig lite tekst man kan laste opp. Kan du fortelle litt mer praktisk hvordan gjorde du det, og fortelle litt om hvordan gikk du inn I interaksjonen for å få de resultatene du ville ha? Ja, så rent sånn konkret, så vi kan ta altså både Perplexity Pro og ChatGPT Pro gir deg anledning til å laste opp dokumenter, altså enten I PDF-format, Word-format, ren tekst, nettsider. Du kan laste opp ting. Og det han gjør da du laster de opp, det at han vektoriserer de I den forstand. Det at han knekker de opp I mindre tekstblokker. Og så tar han hvert ord og gir ordene egentlig en vektor innenfor KI på en måte semantikken, du kan kalle det det. Eller litt sånn teknisk. Altså, det betyr på en måte at hvis du skriver en tekst, etterpå du har lastet disse dokumentene opp, så kan KI-en bruke det du har skrevet, og så kan han semantisk søke I teksten til å finne det som han regner med stemme med det du spør om. Sånn at, og det en mye mer forståelsesfull måte å søke på enn Google, som kanskje da du søker etter ord og sånne ting, så søker denne typen tekster etter mening. Altså han ser at det dette du skriver om sånn rent tematisk, og så henter han ut tekstblokker fra den litteraturen du har lastet opp, og så blander han det inn I ledeteksten som han så sender inn til språkmodellen. Og så får språkmodellen lov til å tygge på spørsmål eller oppgaven din, sammen med en del ekstra tekst som han selv har søkt fram fra den litteraturen jeg har lastet opp. Og da vil han jo kunne, hvis han har funnet gode tekster fra faglitteraturen, så vil han jo kunne skrive et utrolig mye bedre svar enn hvis han bare skal bruke det han trent på, som ikke nødvendigvis blir så fagspesifikt. Og det som jo da jeg gjorde, det var jo for så vidt da før jeg rent sånn konkret barn om å løse en bestemt oppgave, var at jeg på en måte lastet opp faglitteratur, så ga jeg han på den første beskjeden var egentlig, lag en skisse over et essay som skal handle om dette og være på omtrent 2500 år. Og så fikk jeg da et utkast punkt for punkt om hva som burde være med I et sånt et essay. Og da var den ene, hadde liksom 7 punkter, og så ba jeg om, skriv utførlig om punkt 1, og så får jeg den teksten, og uten at jeg fjerner det, så går jeg til neste, skriv utførlig om punkt 2, skriv utførlig om punkt 3, og så videre, sånn at han da skriver tekst for tekst til meg, og så ba jeg han også om å legge da inn referanser, hvis han brukte faglitteraturen, si hva for en side han brukte, legg det inn I løpende tekst, jeg hadde lagt meg en sånn prompt bakover det.
Og det som han jo gjør etter hvert som han da produserer avsnitt for avsnitt, det at han vet jo hva han har skrevet i tidligere. Så når du ber han da om å skrive de senere punktene, så vil han ta hensyn til det han har skrevet først. Og så bag han da helt til slutt om å skrive en knallgod oppsummering og konklusjon og litt sånne ting, utifra liksom all den teksten han da selv hadde produsert. Og da ble det en rimelig god, kort, overfladisk tekst uden drøfting. For selv om det sto i oppgave uden drøfting, og han skrev drøfting i innledning og litt sånne ting, så synes på en måte en KI ofte at drøfting, det er egentlig bare å sette opp masse punkter for, punkter mot, men han konkluderer ikke. Det er liksom litt for, litt mot, og så ender han opp i ingenting. Annet enn å si, jeg har skrevet om litt for, jeg har skrevet om litt mot. Så det er ingen drøfting, det er ingen analyse i dette. Så, men som sagt, vi prater om det, denne oppgaven hadde stått. Og det er det som kanskje er litt det skumle i det på et masternivå. At du da såpass enkelt kan få en KI og gruppe opp ting, og selv om det er drøfting, så er det greit nok, liksom. Du har jo diskutert dette her, og er en spesiell situasjon, der du har en lærer og en student i denne settingen, og du har vært åpen om det. Du var innom i stad, hvor mye skal du skrive om selve med hva du har brukt av kunstig intelligens i selve oppgaven? Og der hadde jeg en spennende diskusjon med Leonora Bergsjø, som vi har hatt med i flere podcastepisoder tidligere. Hun er en av de flinkeste i Norge på etisk bruk av kunstig intelligens. Og Leonora og jeg, vi var skjønt enige om at i en akademisk tekst, så hører dette hjemme i metodedelen. Det hører hjemme i metodedelen i forhold til å forklare hvordan du har kommet frem til den oppgavebesvarelsen som du har gjort. Og så var vi også egentlig skjønt enige om at selv om kildekompasset på APA 7, referanseteknikken, at de har en løsning for hvordan du skal sitere til ChatGPT og andre språkmodeller som har generert tekst, så mener vi i utgangspunktet at du skal ikke kildehenvise til kunstig intelligens produsert tekst, rett og slett av hva er utgangspunktet, hvorfor lærer vi studentene dette med akademisk skriving? Jo, det er jo etterprøvbarheten, reliabiliteten. Så grunnen til at vi skal gjøre det, at vi skal kunne gå tak i, sjekke kilden, og se at studentene har tolket kilden riktig. Mm. Men 10 av 10 ganger du ville stille samme spørsmål til ChatGPT eller lignende tjenester, så ville du jo fått forskjellige svar. Så de er jo ikke etterprøvbare med å gå tilbake til kilden. Så den opprinnelige tanken om å bruke referanser og stil i referanselistene til kunstig intelligens, den faller i forhold til den akademiske argumentasjonen, tenker jeg. Men den har kanskje kommet om en ny ting som ikke er den originale tanken, egentlig viser ut for sensor hvilke passasjer som er skrevet av studenten, og hvilke passasjer som er skrevet av ChatGPT. Altså, jeg er en sånn midtposisjon der. Jeg er enig i at hvis du leser, altså APA 7 har jo selv en veldig god artikkel om hvordan de vil at du skal bruke APA 7 i forbindelse med språkmodeller. Og de er jo egentlig helt åpne på at språkmodeller er som din litt glade onkel på fest. I den forstand at hvis du skal bruke APA, så er det fordi du i din faglige oppgave ønsker å ha til hensikt å sitere en språkmodell. Altså, det er sånn at du setter det på en måte inn nærmest som et sitat, og så sier du, dette er ChatGPT Pro gjort sånn og sånn. Men da skal du også ha med et vedlegg der samtalen med ChatGPT er lagt ved, sånn at det er mulig å forstå konteksten hvor da eventuelle sitater eller utdrag eller henvisninger blir forstått, sånn at, at den skal gis en kontekst på samme måte som du skal gjøre hvis du har intervjuet en person. Altså, egentlig så er det samtalen med ChatGPT som om du snakker med en person, og så velger du å sitere eller henvise til hva sa denne personen, da må du ha hele intervjuet med.
transkribert eller et eller annet, sånn at det skal være mulig å hente ut konteksten av dette. Og det der de sier, det det. Da skal du bruke APA7 i forhold til, til ChatGPT. Men så blir jeg er enig i det, Odin, men selv om mange, mange studenter ikke oppfatter det sånn når de starter på master, så jo egentlig en master først og fremst en forskeropplæring, en oppdragelse i forskning. Selv om veldig mange veldig opptatt av det faget man tar master i, så master en forskningsoppdragelse da. Og der det veldig viktig å lære bort dette her med reliabilitet, at det etterprøvbart. Og det det jo ikke når vi snakker med en språkmodell. Jo, altså, hvis du bruker det språkmodellen skriver som fag, så det ikke det. Men hvis du bruker det språkmodellen skriver som et språkverktøy til å hjelpe deg til å formulere sammendrag og konklusjoner og avslutt, eller altså, som en språkmotor som du da kan lese og vurdere om det faglige innholdet korrekt, så mener jeg at det to vidt forskjellige ting. Bruker du det som en kilde, så sliter du, og da det din glade onkel på fest du egentlig holder på å sitere. Og han kan ikke etterprøve så annet enn i referatsform. Og du må finne andre kilder for å se om det han sier riktig, for å si det mildt. Men jeg litt prinsipielt uenig med deg i at en masteroppgave bare en øving i forskning. Men det det. Nei, men altså, jeg mener ikke at det hovedhensikt, eller selvfølgelig det et element at du skal beherske akademisk skriving og forskning som metode, men jeg mener jo at det som bør være det viktigste, og som jeg tror jo kanskje kilden til en del av disse fusktingene, jo at du skal brenne for det du har tenkt å skrive om. Det er noe du har lyst til å finne ut som ingen har funnet ut før deg i en eller annen variant. Du har lyst til å gjøre en drøfting ingen har drøftet før. Du har lyst til å gå ned i noe ingen har tenkt på før. Og det hovedhensikten med oppgaven, og så det selvfølgelig en bieffekt at dette skal foregå inn i en gitt kontekst som handler om forskning. Og det jo det som har vært litt oppe i media, hvorfor det så mange som fusker på master og en del sånne ting, så tror jo jeg det også. Jo, fordi at det betyr ikke noe, for du skriver ikke masteroppgaven fordi du har lyst til å finne ut noe. Du skriver masteroppgaven fordi du formelt må få deg denne graden av en eller annen grunn. Og der tenker jeg at jeg var vel på samme sted som deg, Odin, på det tidet jeg tok master selv, tror jeg. Ja. Men jeg har blitt mer og mer opps på dette ettersom jeg jobbet med vitenskapsmetode, at mye av hovedhensikten med en masteroppgave at kandidaten etter fullført master skal kunne tilegne seg forskningsbasert litteratur for livslang læring i ettertid. Jeg ikke uenig med deg, men hvis man, altså nå trekker man det jo ikke. Nå begynner vi inn i en etisk debatt. Jeg vil gå. Nei, jeg skal bare si, hive ut en ting som jeg da mener en del om. Det som argument for da å gjøre lærerutdanningen til en mastergrad, mener jeg bortkastet. Men ok, da har jeg sagt det, og så kan vi la den ligge. Men jeg ikke nødvendig uenig med deg, men jeg sånn som jeg oppfatter akademia da i forhold til dette. Men vi skal ta en annen retning. For det er mange, den forrige episoden vår, slik fusker du med ChatGPT, fremdeles den mest populære podcasten vår gjennom tidene. Ja. For mange trodde jo det skulle være oppskriftspodcast-episoden vår på hvordan å fuske, og det er jo kanskje delvis vår verk. Men her det jo to synlige veier å gå. Din professor, han har valgt å kjøre en åpen prosess, så at dere åpne om det og til og med bedt deg i oppgaven om å skrive det. Ja. Det andre greia jo at en student prøver å skrive en eksamensoppgave og ikke fortelle om det. Ja. I mine studier så har jeg en annen tilnærming. Der har jeg sånn at du får lov til å bruke kunstig intelligens i dette studiet. Men jeg vil at du skal være 100% åpen om det. Og så vil jeg at du skal være hovedprodusenten. Mm. Så i en besvarelse på at hvis du hadde vært student hos meg, Odin, så ville jeg tenkt som følgende.
Altså, i den eltinga, knainga du gjorde i bearbeidelsen av essayet, så viser jo du mye faglighet, altså du gjør refleksjoner i forhold til omgjøringen av ledetekstene for å få det riktige outputen som, som du ønsker. Og jeg vil jo personlig, og jeg vet jo at jeg en teknologioptimist, så mener jeg jo dette en faglig modningsprosess som skjer i din bearbeidelse av det faglige stoffet sammen med språkmodellen, og på den måten så det akseptabelt i dagens samfunn, for at hvorfor utdanner vi studenter hvis du utdanner de for at det skal fungere i samfunnet, og det jo naturlig å gjøre og få denne prompt engineering-kompetansen til å elte og kna og forstå. Så jeg tenker jo egentlig at det ditt vi vil. Ja. Altså, jeg skal innrømme at jeg blir litt sånn, kanskje hakket mer pessimistisk på en måte. Altså, nå kan jeg, så jeg skal prøve, bare viske litt inn i mikrofonen. Jeg prøvde å få KI til å skrive noen av de andre oppgavene bare for det. Bare for å se liksom hvor lå landet, men jeg så jo ufattelig fort at det var meningsløst. Altså, det han produserte var flaut, synes jeg. Men det kunne jeg jo på en måte si fordi at ikke en person var opplest. Og visste jo hva han burde ha skrevet og en del av disse tingene her. Og så jo på en måte at hvor fånyttes det var å egentlig bruke KI overhovedet i denne prosessen. Altså i beste fall så kunne jeg brukt KI til å gi meg noen ideer om form og farge i et essay som burde handle om dette. Men bare på at egentlig et slags overordnet nivå, og han kunne gi meg ideer om liksom fine overganger fra det avsnittet til det avsnittet som handler om det, men da må jeg egentlig skrive litt avsnitt så han kan gi meg den fine overgangen. Og da handler det på en måte om en slags mer god kamerat i forhold til å jobbe litt i skriveprosessen mer enn innholdsprosessen. I innholdsprosessen så var det nesten bare et problem, fordi han fant bare feil ting. Og i beste fall så kan du si at ja, da lærte jeg jo å bli irritert over at han feilte feil ting, for jeg visste hva som var riktig, og at det var da det riktige jeg måtte skrive. Men det var jo nesten en slags forstyrrelse i prosessen min med å gjøre dette, og sånn rent sånn teknisk i forhold til de to eksamensoppgavene da. Den andre analysen min var veldig mye bedre i den andre eksamen, for da hadde jeg funnet en bedre form enn jeg rakk å finne i den første. Altså selve min del av det. Altså en ting å få KI til å produsere noe, jeg klarte å få han til å produsere bedre ting i den andre runden også, men min analyse og mitt grep om hvordan skal jeg vurdere og faglig skrive opp at jeg vet hva jeg skriver om, og jeg vet hva KI burde skrive om, sånn at jeg kan vise at jeg kan faget mitt gjennom å analysere det en KI skriver. Som var på en måte den der oppgavetekniske utfordringen for meg, med liksom, hvordan kan jeg vise at jeg kan faget gjennom å analysere en tekst som ikke god nok? Men det var jo en bra sånn starter i prosessen din, da, som du sa når du ville ha denne skissa på overordnet nivå. Ja. Følte du at du fikk noe aha-opplevelse i tilbakemeldingen om ting du ikke hadde tenkt på selv i den prosessen? Ikke som jeg ikke hadde tenkt på selv, men nå hadde jeg jo reflektert litt over det. Altså det som var litt morsomt, og som jeg trakk frem spesielt i andre delen om i den andre oppgaven, det var jo det at KI'en selv trakk frem internett som en viktig, eller altså tilgangen til internett, altså i forhold til tema religion og globalisering. Altså, det er jo mange teorier om globalisering som selvfølgelig må med, og så må du religion inn som en spesifikk ting. Men i pensumlitteraturen, den var sånn røftlig fra rundt 2000-tallet. Altså, forskningslitteratur fra rundt 2000-tallet, og internett tidlig 2000 i forhold til forskning var mer sånn ikke-ting. Og det betyr jo på en måte at det KI'en med litt mer trening opp til nyere dato, den på en måte skjønner jo at globalisering handler jo også om kommunikasjon og internett og dens rolle, og inn i økonomi og alt det der. Og klarte jo da å skrive noen avsnitt om det, som overhovedet ikke nevnt i pensumlitteraturen. Og det selvfølgelig trekker jeg frem som et poeng med at KI
kan jo produsere ting som ikke er omtalt i pensumlitteratur, simpelthen fordi pensumlitteratur ofte er litt gammel. Så jeg visste jo at internett måtte være, jeg mener jo at internett og digital kommunikasjon må være med i et spørsmål om religion og globalisering. Og KI-en bekrefter jo for så vidt det, og det måtte jeg jo hatt med og kritisert i sånn fall pensumlitteraturen for også, for det tenkte jeg når jeg leste pensumlitteraturen at her mangler det litt. Det for øvrig, jeg ble veldig sånn faglig, jeg måtte jo faktisk kommentere at en av teoretikerne, Barber, Benjamin Barber, som aldri ble nevnt av KI-en, han klarte liksom ikke finne ut at den teksten til Barber var viktig, selv om viktig han er det. Så er det jo på en måte det at han, før år 2000, klarte å forutse hva den digitale teknologien kom til å bety i globalisering. Som var da litt morsomt å kunne hente fram igjen etterpå, selv om da KI-en brukte ikke Barber overhovedet til noen ting som helst. Så, jeg vet ikke om jeg lærte så mye annet enn å få bekreftet en del. Jeg var mer overrasket over hvor dårlig han er til å finne ting i faglitteratur jeg leste opp. Ja, det må jeg støtte deg, for det har jeg prøvd i mange forskjellige ender og bøver og kanter å prøve å få dem til å sitere riktig, og der er ikke teknologien kommet ennå, og jeg føler at det beste verktøy jeg bruker er Perplexity. Jeg har også som det har gitt opp ChatGPT i forhold til riktig referering. Den må jeg gjøre selv etterpå. Men i forhold til min egen faglighet og min egen forskning, jeg forsker veldig mye på videobasert undervisning, som mitt forskningsområde, og jeg har hatt veldig mange givende, spennende samtaler i fagligheten. Du snakket jo om drøfting i sted, ikke sant? Ja. På å se ting fra andre kanter enn hva jeg har gjort. For eksempel så har jeg brukt flere år på å bygge opp en taksonomi for undervisningsvideoer, og jeg fikk mye spennende ideer etter å ha forsket på dette i 3 år, og så be ulike språkmodeller foreslå nye taksonomier, enten basert på at de lager selv, eller at jeg gir de min taksonomi, og så ber jeg de tilbakemelding til meg på hvordan de synes om det. Så der mener jeg at jeg har hatt mye spennende faglige samtaler med chatbotene, men det beste resultatet er selvfølgelig sånn som du sier, Odin, at du har lastet opp noe på forhånd og snakker med det bestemte i stedet for generell språkmodell. Altså, det jeg har oppdaget for så vidt etter dette også, eller jeg har tenkt på det, jeg har for så vidt visst det lenge, men jeg har liksom begynt å tenke mer på det. Jeg tenker at det er noe jeg har lyst til å tenke mer på. Er at denne positive bekreftelsen som ofte språkmodeller gir. Og det er en utfordring i en faglig kontekst, den blir farligere og farligere jo høyere opp du kommer, og jo bedre språkmodellen blir. Og med det mener jeg at når vi snakker med en språkmodell om noe som vi er interessert i, og vi ber den om å være med oss i en faglig diskusjon, så er språkmodeller skrutt sammen sånn at de er ufattelig gode til å forstå den semantiske konteksten vi holder på med. Det er jo det de egentlig forstår i forhold til andre ord. Og dermed så, det svaret de gir, er egentlig en veldig godt gjettet semantisk kontekst, der du får det svaret du egentlig har lyst på, selv om du kanskje ikke tenkte at det var det du spurte om, men det er det du har lyst på. Du har signalisert til språkmodellen om at det er dette jeg har lyst til å ha som svar, og den er så flink til å plukke opp så små nyanser, at du selv kanskje ikke alltid skjønner at det var dette du ba om, når du får det som svar. Mens hvis du hadde snakket med veilederen fra masteroppgaven, eller PhD-en, eller det du har en veileder til, så kan veilederen gi deg det svaret du trenger, ikke det svar du signaliserer at du har lyst på. Og i den dynamikken så ligger det noe nå som språkmodellene ikke kan. Men språkmodellene, de ser ut som om de skriver noe ufattelig smart og lærerikt i forhold til det du var inne i samtale med dem om, men det er fremdeles et slags ekko av, som bare vil bekrefte det du egentlig er på jakt og det du egentlig har lyst til å spørre om. Og den kan være risikabel i et sånn
i et akademisk miljø der du egentlig kanskje trenger beskjeden om at nei, dette ikke det du... Det ikke det, det du spør om nå egentlig feil spørsmål. Det egentlig det du kanskje av og til må få tilbakemelding om, og der tror jeg språkmodellen stort sett ikke på plass enda. Og så, kan det være en ting til jeg har tenkt, og jeg tror også, men jeg har ikke fått testet det godt nok. Jeg gjorde med vitende vilje at jeg brukte de tilgjengelige tjenestene for Gud og Kvermann, altså ChatGPT Pro og Perplexity Pro, når jeg gjorde dette. For målet var på en måte, jeg skal bruke de løsningene folk har tilgang til, vanlige folk, vanlige studenter. Men jeg ser at hvis jeg, for eksempel, som jo jeg har, som driver KI Randebergskolen, så har jo jeg API-tilgang inn til OpenAI sine tjenester. Og når du har det, så får du tilgang til dashboardet til OpenAI, der du har anledninger til å lage den litt mer proffe utgaven av GPT-ene. Du kan nemlig lage assistenter. De har valgt et litt annet ord, assistant. Og da har du i mye større grad anledning til å laste opp flere dokumenter. Du kan styre hvordan han skal bearbeide hvert dokument, men hvordan han skal jobbe med dokumentene du laster opp, i måten han brekker de opp på, og måten han analyserer dokumentet på. Så jeg tror at hvis jeg hadde benyttet meg av den funksjonen og lagt en, ikke en GPT, men lagt en assistent som jeg hadde mer styring over i forhold til pensumlitteraturen, så tror jeg hadde fått den til å gi veldig mye bedre svar og som traff bedre i pensumlitteraturen utifra hva jeg spør om. For jeg har gjort en del eksperimenter, ikke med faglitteratur, men med litt andre ting, der jeg ser at disse assistentene er ufattelig gode til å klare å svare på relativt kompliserte spørsmål som GPT-ene ikke klarer så godt å svare på. Så det er en sånn en, her er det teknologi som ikke folk nødvendigvis er vant med å bruke, men som OpenAI da har gjort tilgjengelig, men som krever en litt mer arbeid. Interessant sak, for dette har jo vi gjort i dette studiet som heter pedagogisk bruk, som jeg underviste i vår semester, og som du delvis også var med på, Odin. Ja. Og der lagde vi jo GPT-er av pensumlitteraturen. Ja. Vi hadde opphavsretten til den selv, så vi kunne legge inn den i ChatGPT og lage GPT-er som studentene fikk snakke med. I oppsummering etterpå så ble dette litt for nytt for studentene. De skjønte ikke helt hva de skulle bruke det til. Men jeg satt igjen når jeg faglig vurderte dette her. Det gikk på at dette er jo kjempebra for læring. Ja. Men jeg er ikke komfortabel med at han er 90% riktig. Jeg kan ikke forholde meg i forhold til læring til at det kan være 5-10% som er feil her. Fordi at i en vanlig setting så kommer det jo, baserer seg jo på den informasjonen du har lastet opp, men språkmodellen ligger bak med sin allmennkunnskap på en måte. Sier du at når du lager type samtale med dokumenter i API-et hos OpenAI, at du kan styre at den ikke skal ta lærdom av ChatGPT i bakgrunnen, liksom? I større grad, og jeg kan styre den mer, det er spesielt i forhold til hvor, disse dokumentene som du leste opp, de blir delt opp i mindre blokker, og jeg har større kontroll over hvordan den blokkingen foregår. Og jeg kan også leste opp flere dokumenter og større dokumenter og på en annen struktur enn det nødvendigvis GPT-en gir deg liksom grensesnitt til å gjøre. Det er selvfølgelig den samme teknologien de bruker, men jeg har et større spillerom. Og jeg ser jeg er med på en annen PFTK-mok, der vi nå har lagt en PFTK-praterobot, der vi bruker assistenter, som gjør at det kan fungere i det grensesnittet som jeg har i KI Randebergskolen. Og den assistenten som jeg har lagt, den er ufattelig god til å svare veldig korrekt på det vi har lastet opp som grunnlag for studiet. Og den finner nesten ikke på noen ting selv, og vi har gitt han beskjed om at han skal bare bruke ting som vi har lastet opp, og han skal egentlig bare svare på spørsmål om studiet også. Han skal ikke prøve seg på andre ting, og hvis de har lyst til å snakke med om andre ting enn studiet, så får de egentlig bare en høflig beskjed om at nei, det er ikke det jeg skal snakke om. Jeg skal hjelpe deg med studiet.
Og da jeg jo spent på, Odin, i og med dagens episode, pratebåte skriver hjemmeeksamen. Har du da prøvd å be den skrive en type oppgave, eksamensoppgave, når denne assistenten bare trent på pensum? Ja, og heldigvis, han gjør det kjempe, han gjengir pensum godt, veldig godt. Og han kan gjengi det i det formatet du ønsker at han skal gjøre det i, som trenger nødvendigvis ikke være det formatet det blir lastet opp i. Men heldigvis så jo de oppgavene vi har, det handler bare om egen refleksjon knyttet til praksis. Og dermed så betyr det at du må i sånn fall juksa hele studiet ditt. Du må finne på praksis du ikke har hatt, som du da må få noen til å lage en oppdiktet drøfting om og litt sånne ting. Så ja, det mulig, men akkurat denne assistenten vår, jeg har for øvrig bedt assistenten om ikke gjøre det. Jeg har skrevet inn at assistenten ikke skal skrive oppgaver for studenten, og det nekter han. Han kan gi dem hjelp med rammeverk og struktur og sånne ting, for det står for så vidt i pensum vårt også, hva strukturer og oppbygninger og oppgaver man ønsker, men han skal ikke hjelpe dem med å skrive. Hvis vi ikke så tekniske, så vil det si at du også har skrevet inn den såkalte systemlede teksten. Ja. Som gir kommando til chatbotten eller assistenten før den begynner å snakke med studenten. Ja, så han har liksom et tydelig rammeverk på hva han har lov til å operere innenfor, altså selve praterobotten. Da tenkte jeg at vi skal begynne å gå inn for landing i denne episoden, Odin, men til to ting til slutt. Tror vi at neste versjon av ChatGPT kommer til å fikse dette med referanser? Det en teknisk ting, så det alt dette hva OpenAI gidder å programmere. Det ikke knyttet til selve KI-en. Altså, vi ser jo at Perplexity veldig mye bedre på referanser, men at den vanskelig å styre til, selv hvis du går i denne tjenesten Perplexity, som en søkemotor kombinert med en språkmodell, den har en sånn egen akademisk modus. Ja. Og selv når vi bruker den, så det veldig banale referanser han kommer med. Ja, altså kildene banale. Det får du ikke løst på den måten. Altså min erfaring at jeg klarte å få Perplexity til å lage referanser i tekst fortløpende. Ikke på APA7-standard, var ikke et mål heller, men han vil skrive det fortløpende, og han vil skrive korrekte sidenummer. Det var jeg imponert over at han gjorde. ChatGPT i stand til det, men jeg tror ikke de har prioritert det særlig hos OpenAI i selve praterobot-teknologien. Så det er prateroboten, ikke nødvendigvis språkmodellen. Men jeg vet jo av erfaring så er Claude 3.5 Sonnet, til Anthropic sin praterobot, den ufattelig god til å skrive korrekte referanser, bare ut fra språkmodellen og eventuelt litt, eller bare egentlig mest ut fra språkmodellen. Så sant det relativt kjent litteratur, så vil han oppgi helt korrekte kilder, rette nettsteder og litt sånne ting. Så hvis du får den til å gjøre noe, og i fortløpende tekst, så vil den være veldig mye bedre til en del sånne ting. Men det nok fordi han trent på det i større grad enn kanskje OpenAI har gjort. Så hva de gjør nå i fremtiden, det jo kjempespennende. Nå jo ryktebørsen, har jeg sett på Twitter og forskjellige medier, veldig klar på at nå snakkes det om at OpenAI skal slippe Strawberry, som ryktes å være det neste navnet. Så kaller noen det for ChatGPT-5 og sånn, og så sier at nei, de holder Strawberry for seg selv, for de skal bruke Strawberry til å lage ChatGPT-6 i stedet for. Så ryktebørsen jo for så vidt i gang om hva som kommer nå, og så tror jeg, hvis jeg skal bare tippe noe, hvis OpenAI slipper noe nytt, så tror jeg, ja, det kommer til å bli en bedre språkmodell enn 4o, men jeg tror ikke det blir noe annet enn en språkmodell. Og det betyr at han i prinsippet ikke i stand til å gjøre noe annet enn å omtrentlig gjengi ting han trent på. Altså han vil ikke kunne svare på et spørsmål hvor svaret ikke har vært en del av treningsmaterialet i en eller annen form. Da avslutter vi episoden, Odin, med at du kort oppsummerer
dine erfaringer fra å skrive eksamen, essay med chatbotter eller språkmodeller? Ja, den korte oppsummeringen at han vil ikke gjøre en god jobb uten at jeg veileder han med all den kunnskapen jeg har om faget. Og det betyr at i praksis så blir det min oppgave hvis det skal bli en bra oppgave. Men utfordringen at han uten særlig hjelp vil klare å gjengi pensum på en skriftlig god måte, og da egentlig den store utfordringen at hvis vi godtar det som en helt grei besvarelse, så vil det være relativt enkelt for studenter å fuske på en NIH-eksamen. Det blir siste ordet i dagens podcast-episode. Hør oss igjen neste uke i podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Odin og Magnus sier ha det bra.